やだ。じゃあもう行っちゃうね。あ、行った。やだ。てきて。はい。はい。はい、はい。たっ。ああ、できて。たら。はい、じゃあ。やんなよな。やだー Okay. Oh. Du blir på nes, ja, vi var flikken opp på meg. Hey! Sit up! Sit! Hey, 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 hey! Sit up! Det var som helst, ja da. Sit! Du blir på nes, ja, vi var flikken opp på meg. Hey! Sit up! Ah, dårlig. Ja. Ja. Da vi satt. Hei! Allt okej, ja. Hvor er det? Hei, hei. Hva skal vi kjøre til det kommer for det, eller? Ja. Ok. Vi ligger her, jeg er glad på det. Ja da? Ok. Ja, vi løp. Ja, kom igjen. Kom igjen. Ja, au. Ja, kom igjen. Ja, kom igjen. Ja, men trøkk. Mot. Lada om. Ja. Fy faen. Ja, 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 du sa det når du sa, men jeg er her. Da så jeg skjert. Stå der, han knar. Bli. Ja! Bra! Bra, Bård! Bra, Bård! Hæ? Du har skjedd? Åja, du har skjedd, det var samme. Ja, det var samme. Og da er de... Abort! Hei! Luni, kom da! Hei! Fy, da går jeg. Da skjedde vi som var smelt, ja. Hørte bare et skudd av. Hei, kom! Slipp, takk. Jeg hadde gjort en flokkøde i savaret. Ja, det var litt... Takk. Vær så god. Nå prøver jeg å gå litt oppe til der, ja, kanskje. Ja, derfor der var ikke noe tett. Får ikke noe tett der plass. Jeg vet ikke jeg kommer frem på, tror jeg. Det er ingenting. Er du klar? Ja.
faen frem på en hal da. Tull! Det kommer et skudd, ja. Ja da, tok to da, på en smell. Ja, kjør da. Ja.